Synes du det litt vanskelig å vite hva du bør forsikre? Det skjønner vi veldig godt. Derfor har vi satt sammen en forsikringspakke som dekker de viktigste behovene du har for trygghet. Enten du I etableringsfasen, har stiftet familie, eller har kommet et stykke videre I livet, Eika Plus gir deg de beste forsikringene for både innbo, reise, helse og ulykke I en og samme pakke. Men ikke bare det, du får også forsikret verdienstandene dine, og du blir tryggere på nett. Altså en grunnpakke med de mest relevante forsikringene for deg, til kanskje markedets beste pris. For en voksen koster Eika Plus kun 4,99 I måneden, og for to voksne bare 7,59. Og har du barn, barna også dekket av forsikringen. Med Eika Plus får du I tillegg ekstra gode betingelser på forsikring av bil og bolig, og andre ting du glad I. Eika Plus, dine viktigste forsikringer samlet. Og du, ta gjerne kontakt med oss I dag for en gjennomgang av dine forsikringer.